sprint. Ganska bra, ganska bra. 1-14 liv. Det er en faktisk delen. Åh, fikk crit! Jeg må bare... Nei! Der vil jeg være på portalen. Åh, mulig ja, jeg slo cabbage her. Jeg slo definitivt cabbage. Easy. Åh! Fuck yes, dude. 2-19. Easy. Slo en hacker til og med, holy shit.